Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Dagens gjest Thea Einarsson, som for tiden lager en dokumentarserie om seks jenter som jobber selvstendig i den kreative bransjen. Hun dokumenterer reisen hennes på Instagram på jentersesong_1, som var der vi først fikk vite om prosjektet. Hvordan Thea jobber, hvilke profiler hun følger, ideen bak serien og mye mer skal vi snakke om i dag. Velkommen, Thea. Tusen takk. Før vi begynner med selve prosjektet, så må du introdusere deg selv litt. Jeg kommer fra Larvik, men jeg har studert og bodd i Oslo de siste 10 årene. Jeg studerte skuespill og så film. Film begynte jeg med fordi jeg syntes det var så dumt å måtte vente på at alle andre skulle avgjøre om jeg var god nok til å bli kastet i deres filmer. Så jeg savnet å ha den muligheten til å avgjøre egen karriere. Så da begynte jeg å studere film litt sånn motvillig, egentlig. Og så ble jeg veldig overrasket over hvor gøy jeg syntes det var, hvor givende det var. Så da fokuserte jeg på manus og regi. Ble ferdig, og jeg skjønte når jeg kom ut hvor lite jeg egentlig visste. Så da begynte jeg å freelance i TV og reklame. Og så dro jeg et år til Australia for å gjøre noe som var det skummeleste jeg kunne komme på, for å kunne klare å gå såpass langt ut av komfortzonen at jeg kunne finne ut av hva mitt kunstneriske uttrykk var. Da. Og så begynte du på dette prosjektet her. Hvordan kom du på ideen om å lage en dokumentarserie? I Australia så hadde jeg tatt med, jeg hadde kjøpt et kamera brukt fra Finn, et Canon 550D, så det er liksom ikke det feteste. Ja, det er der man starter når man ikke vet noe som helst. Jeg hadde sett som på måfå og gått ut og tatt noen bilder rundt i Australia. Og så så jeg på dem, og så syntes jeg, så ble jeg overrasket av at jeg syntes de var bra. Og de var litt i den dokumentarsjangeren, selv om de var foto. Og da bare kjente jeg at det begynte å klikke at ja, det er noe mer her som er spennende. Og så har jeg alltid vært fascinert av prosesser, og da særlig fra idé til ferdig produkt. Så det er den som jeg har laget noe annet på det før denne serien kom. Så det har nok ligget sånn i bakhodet en god stund. Og så, jeg tror jeg liksom bare hadde ideen en dag, men det er jo en sum av mange andre faktorer underveis da. Og når du da skulle liksom bestemme deg for å følge visse profiler, var det de som inspirerte deg til å måtte følge dem, eller var det sånn at du nådde ut til noen spesifikke, lette du etter noen spesifikke karakterer? Nei, det var de. Først så tenkte jeg vel at jeg skulle følge gründere, og jeg hadde lyst til å ha fokus på jenter, mye fordi i musikken med Astrid S, Julie Bergan, Sigrid. Det var så mange jenter som gjorde det så bra, og jeg synes det var så gøy å se. Så jeg tror det var det som dro meg inn på at ja, jeg ville jobbe med jenter. Jeg tror jeg bare startet med Oslo Unbranded, for det er det eneste av jentene hvor jeg hadde kjennskap til hun ene fra før. Og det er også, de er jo ikke bare klesdesignere, de er jo også gründere. Så jeg satt meg inn i det, så kjente jeg at okay, det må handle om kreativitet. Og det å jobbe selvstendig i det kreative yrket. Og så hadde jeg øyne og ører åpne, og så ja, fant jeg vel jentene etter hvert gjennom sosiale medier, egentlig. Vi skal gå litt grann gjennom de du følger, men først så må vi liksom presisere at dette var noe du begynte på egen hånd, og så kom liksom finansiering og sånt etter hvert. Merket du på en måte med en gang du begynte at folk hadde vist mer interesse for prosjektet, ja, når du hadde noe å vise til? Ja, for det, jeg visste at jeg ikke kunne troppe opp hos et produksjonsselskap uten å ha noe å vise til. Hadde jeg hatt en imponerende CV med masse produksjoner på TV fra før, så hadde det vært noe annet. Men hvis jeg bare hadde kommet opp med pitchen her, så er det jo veldig lett for dem å spørre seg selv hvorfor ikke de bare skal gi den ideen til noen andre som de vet har gjennomslagskraft. Så da bestemte jeg meg for å ta en streit 8-4-jobb, jobbe i barnehage i et år, og så jobbe dobbelt da, filme ellers. Og så bare være naiv nok og tøff nok til å tro på at
jeg skal klare det. Og da, når jeg ser tilbake på det nå, så synes jeg det, skjønner jeg ikke helt hvordan jeg orket det. Men det er noe når man står I det. Så det var så viktig da. Det ble liksom så mye større enn meg, og så merket jeg, har aldri fått så mye positiv tilbakemelding og interesse og nysgjerrighet på prosjekt før. Så da skjønte jeg at ok, men her det noe, fordi folk blir jo nysgjerrige. Så da, og det merket jeg også når jeg kom til møtene med produksjonsselskapene, at det var ikke vanskelig å få den respekten og autoriteten man fortjener da, når man kommer inn og har jobbet mye, for man hadde det å vise til. Så da, først da, fra et halvt år siden, så har jeg tørt å kalle meg selv regissør. Det først nå. Kult. Skriver det på mailen og sånne ting. Sånn ja. Jeg regissør. Ja, for tidligere så har jeg bare, nei, så har jeg tatt bort igjen. Det backspace. Men jeg har så mye respekt for den profesjonen. Ja, det så lett absolutt. Å kalle seg fotograf eller regissør, og så bare uten å liksom kanskje egentlig ha noe innsikt. Eller ha, for det så vanskelig. Det så utrolig vanskelig å drive med det, og det så mye du må lære deg. Så ja, først nå altså. Med tanke på at du filmer og redigerer og sånt alt selv, hvilke positive og negative aspekter det ved å liksom være sånn one person crew, da, som man kaller det? I starten var det veldig befriende å bare være igjen, fordi jeg går på min egen klokke, kunne bestemme alt sammen selv. Jentene hadde bare en person å forholde seg til, så det var mye lettere å koordinere alt sammen. Men etter hvert, så ble, når prosjektet ble større, og vi liksom var et halvt år ute I det, så ble det veldig mange oppgaver jeg skulle ta meg av, så det ble slitsomt. Liksom. Og så det jo ingen hemmelighet at et prosjekt alltid blir bedre når man sparer med andre. Så jeg merket, og det mye jeg ikke kan, den økonomiske biten for eksempel, produsentbiten, det ikke det jeg best på. Så målet var jo hele tiden å få inn det. Så det har vært viktig. Og nå prosjektet, nå har jeg jobbet med produksjonsselskap I en 2 måneders tid. Gjør oss klar til å sende inn en ny pitch nå til kanaler. Og det har aldri vært bedre enn det nå. Og det jo fordi jeg har hatt folk å jobbe med, ikke sant? At folk, og da må man tørre å være åpen for at folk skal utfordre prosjektet ditt, da. Jeg så jo på Instagram-profilen som dere har på prosjektet, at dere fikk penger, støtte, fra Solofondet, var det det? Ja. Fortell litt om den søknadsprosessen, hvordan du fant det, og liksom, hvordan det da. Ja, for det en veldig stor del av gamet, jo at du må få inn penger. Det nå jeg lager dokumentar, nå som jeg jobber fulltid. Solofondet hadde jeg aldri hørt om. Og det det mange andre som ikke har råd, tror jeg. Men de hadde en pause på 15 år, så det nok derfor. Det var en venninne av meg som hadde på en podcast hørt en reklame for Solofondet. At hvis du hadde lyst til å gå solo, hadde en egen idé som du trengte hjelp til å få gjennomført, så burde du søke det. Så hun nevnte det en sånn bisetning til meg, og jeg bare, ja, greit, jeg kan sjekke det, liksom. Men jeg hadde ikke helt troa på det, for jeg hadde ikke hørt om det på skolen. Og så sjekket jeg ut det, men søknadskriteriene, så må du være mellom 15 og 25. Det jo jeg gått forbi. Men Lotte I serien den yngste, og hun er innenfor den rekkevidden. Og det helt kult da, og så lenge ansvarlig søker ung nok, så det litt sånn samme at jeg 30, liksom. Så da søkte jeg og Frida, som produksjonslederen, som tar seg av det økonomiske. Hun satte budsjett, lagde det. Hun utlyste, jeg spurte om hjelp på Facebook I en gruppe der, og så svarte hun det. Så det var veldig rett. Og så skrev jeg alt det andre, selve søknaden, og ja, reginetatt og så videre. Og så gikk jeg inn og så på juryen, fordi det ungdommer som sitter I juryen. Og så det de som sitter øverst I Solofondet, som har liksom siste ord, men det var veldig ordentlig, for da kunne man gå inn og se på hva det var de ungdommene var interessert I. Og så kunne jeg se at, ja, men dette prosjektet her jo noe jeg tenker de har lyst til å se. Så da kunne jeg rette søknaden litt mot dem. Så vi søkte både på Solofond og Fritt Ord samtidig. Og med Fritt Ord, så da fikk vi jo fikk vi ingenting. Og det husker jeg kjente når jeg skrev søknaden, at dette får jeg ikke. Jeg kjente at jeg liksom dro det over for å få til å passe inn I kriteriene. Ja. Men Fritt Ord jo, det tar jo mer for seg som ytringsfrihet. Og liksom. Det er ikke helt det dette her. Så det var helt sånn, ja. Men
man må bare prøve da. Så det, da er det jo noen ganger så kan de dele ut 10.000 der, 15.000 der. Og i litt mer sånn sjeldnere tilfeller som jeg forstod som, så kan du få hele potten da. Ja. Og det gjorde vi. Kult da. Ja. Hvordan var den dagen? Det, da var jeg på set. Da filmet jeg Emilie, for hun var på set. Hun hadde regi på en kort film. Og så ringte Lotte meg. Da hadde jeg glemt å skru på lydløs på mobilen, så jeg ødela for hele setet, så jeg var den dusten der hvor det ringer. Men, ja. Så jeg ja, gikk ut for å snakke med Lotte, og så sier hun, få tak i noen som kan filme deg. Og jeg bare... Hva er det du mener? Det er ikke sånn vi lager den dokumentaren her, liksom. Men hun insisterte på det. Jeg skal si noe, og vi må få med reaksjonen din. Så jeg tenkte, ok, nå har hun blitt signert av et stort plateselskap. Nå har det skjedd noe som er helt utrolig stort. Så jeg fant en lydmann. Nei, jeg beklager, en lysmann som ikke trengte å være på set akkurat da. Løp vi inn i et prodtelt, og så snakket vi der. Og da sa hun det på høytal på telefonen. Vi hadde fått 100 000. Så gøy? Ja. Da, det er den rareste, vildeste reaksjonen jeg opplevd. Det var, jeg visste ikke hvordan jeg skulle ta det. Når du hører noe, så tror du ikke på at du har hørt det, så det blir sånn rar, sånn, du nesten så opplever det sånn ekko, litt sånn hult. Altså, det var så stort, det var så stor opplevelse. Jeg husker det samme. Det var en produksjon jeg søkte støtte på, ja. Og så fikk jeg det på mailen at penger innvilget. Ja. Jeg trodde det ikke. Nei, det er det. Jeg måtte lese det igjen og igjen og igjen. Og sånn, jeg tror jeg ringte til og med, bare for å bekrefte. Mm. Bare sånn, er dette sant? Ja, jeg ringte etterkant for å takke da. Ja. Og det også er veldig viktig, føler jeg, å snakke. For det er jo mennesker som da tror på ditt prosjekt, av mange som har sendt inn. Det er jo kjempestort. Så det er, ja, det er viktig da, at man gjør det. Når du får støtte fra en jury da, som tror på deg, er det en motivasjon, eller er det mer en frykt som oppstår da, hvor det bare, ok, nå må jeg faktisk levere noe? Mm. Fordi de setter jo visse krav på levering. Det er sant. Jeg bare kjente en sånn euforisk lykkefølelse. Jeg begynte å gråte med en gang. Det der var det første steget hvor jeg var på vei til å klare det, liksom. Det er første gangen jeg har fått støtte, det er første gangen jeg kan stå selvstendig. Jeg har, i så mange år så har jeg jobbet så lenge for å finne ut av hvor jeg er god. For jeg har skjønt fra jeg var liten at det er kreativitet jeg skal jobbe med. Jeg synes kunst er kjempespennende, og så har jeg vært litt god på noe, men jeg har liksom aldri helt klart å finne akkurat min signatur. Inntil jeg så de bildene nede i Australia i 2016, hvor jeg bare, oi, her er det noe da. Så det, ja. For meg så var det bare sånn, nå får jeg lov etter alle de årene som jeg jobbet som bartender og servitør og i barnehage og jobbet dobbelt og tjent kjempedårlig liksom. Altså, jeg tror ikke jeg hadde nådd 300 000 i år engang. Så nå fikk jeg endelig nå får jeg lov til å gjøre det jeg elsker, og det er, jeg våkner hver dag og er ekstremt lykkelig, så jeg unner alle å ha det sånn da. Ja, absolutt. Det har jeg også alltid reklamert mye for da. Ja. Det å på en måte kunne jobbe, finne det du liker å gjøre, og så jobbe frem til du klarer å leve av det. Ja, og det er så vanskelig noen ganger, og det er, jeg har sett folk løpe forbi meg da, som er så flinke, og har funnet sin sjanger så tidlig. Og så har jeg liksom vært sånn, men hvordan, hva er det du gjør? Hvordan har du fått det til? Og så var jeg liksom opptatt av å spørre alle andre, hvordan fikk du det til? Hvem snakket du med? Akkurat som om det å kopiere andres suksess skulle fungere for meg. Og det er det jo ikke, så jo fortere man forstår det, jo lettere kan man kanskje finne sin egen stemme da. Ja, man ender jo ofte opp med å se på andre og liksom sammenligne seg selv, men det er liksom ikke noe en riktig vei å gå. Det er det som kan være litt frustrerende også. Men når du først liksom finner din greie, så er det veldig, det er en veldig fin følelse da. Ja, og da er det lettere å klare å se på andre også, heller bli inspirert. Sånn at det skal være en positiv greie å henge med flinke folk. Man skal ikke føle at man kommer til for kort, da. Vi kan jo snakke litt om de jentene som du faktisk følger. Ja. Vi har jo, jeg har skrevet ned navnet her, så kan du liksom bare snakke litt om dem. Mm. Hvor kul de er og sånne ting. Vi kan begynne med Emilie Beck, som er regissør. Og hun så jeg nettopp fikk... Utviklingsstøtte fra NRK. Ja. Og hun kjenner jeg litt, hun er jo veldig flink. Ja, det. Så det var jo på tide at noen begynte å følge henne.
Hvordan møtte du henne, og liksom, hvordan er det å filme henne? Og hva er liksom storyen der? Jeg møtte Emilie for, og det er mange år siden, det er over 10 år siden. Helt tilfeldig. Vi er fra Vestfold begge to, men forskjellige byer. Men vi møttes på set på en kortfilm som Kristoffer Joner hadde regi på. Og jeg var jo der og var helt starstruck av Kristoffer Joner, og syntes det var kjempekult å være statist. Og da møtte jeg Emilie. Og hun hadde jo allerede gjort spillefilmer. Og jeg husker hun sa til meg sånn, nei, det er hyggelig å liksom bare hjelpe Kristoffer og bare være her. Og jeg bare, ja, ikke sant, det er ordentlig. Så da tørte ikke jeg å si hvordan jeg følte den dagen var. Men jeg husker at jeg var så fascinert av henne allerede da, for hun har et så vinnende vesen. Hun er så engasjert, det har hun bare alltid vært i det hun driver med. Og så var jeg så utrolig imponert over hvor langt hun hadde kommet allerede da. Og så jeg klarte, og jeg kan ikke huske at jeg gjorde det, men jeg fikk Facebooken hennes i hvert fall. Så jeg har liksom sniket til meg den, og så tror jeg bare kjente at dette er bra for networking eller et eller annet. Og så var det jo bare å ta kontakt med henne da, senere på Facebook. Og hun sa ja med en gang også. Ja, først så sendte jeg jo faktisk den første piloten sendte jeg til henne. Det var første gang vi sendte rundt selskaper hvor det ikke beit på. Hvor jeg fikk en sånn kjempelang tilbakemelding, så jeg spurte om, gidder du å bare se på den, for du har så mye erfaring. Og da fikk jeg en kjempelang A4-side tilbake, så hun hadde giddet å sette seg inn i det. Ja, så det sier mye om henne da. Hun er interessert og investert i det faget, mye, mye kunnskap. Så det er på tide at ikke hun har blitt plukket opp før. Ja, absolutt. Ja. Det er veldig kult. Og så har vi Lotte Soli. Hun var artist? Ja, hun bare ramlet jeg innom på sosiale medier. Det er jo felles venner her, og litt sånn via, uten at jeg noensinne har møtt henne, men broren hennes er jo en kjent fotograf, så det er nok litt sånn, algoritmen har sikkert ført de Instagram-profilene sammen sånn sett. Hadde hun lagt ut en låt på norsk, som jeg gikk inn og hørte på. Og da husker jeg bare fra den første sekund at jeg bare stoppet opp med alt jeg drev med, for det var noe med stemmen henne som fanget meg med en gang. Og det er litt det samme med Emilie og med alle de jentene her, at de hadde et eller annet som bare tok tak med på en eller annen måte, sånn instinktivt med en gang, uten at jeg helt skjønte hva det var, men når du ser noe så tenker du, det er her, det er noe, jeg vet ikke helt hva, men jeg må gå inn og undersøke mer da. Og så til alle jentene så ligger det så mange lag, det er så mange dimensjoner da, som støtter opp under talentet deres, dedikasjon, at det var, dette måtte jeg inn og utforske da. Og så var det Oslo Unbranded, som var de du begynte med? Forstår? Ja, det var de første. Som de driver med klær og sånt? Ja, de er gründere for at de har startet og driver Oslo Unbranded, som da er et klesmerke. Så det som fokuserer på bærekraftighet og være miljøvennlig, og det er jo ikke, kan jo være litt ironisk når man snakker om klesbransjen i seg selv, så det er det de er interessert i da, å bli med og forme og endre klesindustrien til det bedre. Så det er ganske sånn hårete mål som jeg synes er ganske spennende. Og de har jo tatt opp lån i banken, det er liksom, dette er full on. Så jeg synes de er tøffe da. Så det er også, og der kjente jeg at den gründervirksomheten, dette kan ikke jeg noe om. Så det her er jo kjempespennende å gå inn i. For det er litt sånn egosentisk for min del også, at jeg har muligheten til å lære så mye. Jeg får gå inn som dokumentarist, så får jeg gå inn i verdener som jeg synes er spennende, men som, jeg har ikke noe musikkverden å gjøre. Jeg kan jo ikke noe der. Men nå har jeg lov. Nå har jeg muligheten til å gå inn via disse artistene, og så bli kjent med deres miljøer, og så forhåpentligvis kan bli med og bidra til å løfte de da. Du må jo være nysgjerrig som en regissør på hva du filmer selvfølgelig. Ja, og da, ikke sant, du lager et bedre produkt når du er oppriktig interessert og fascinert. Så er det Maiken Nilsen. Det var fra Topmodel, og det er mange år siden da det kom ut. Da var hun 18, tror jeg. Nå er hun 28. Jeg bare kjente henne igjen da, og så var hun jo med på Farmen, men jeg hadde vel sett henne mest via jobb da, reklameplakater i magasiner eller sånne ting. Og så var det vel de reality-programmene hvor jeg så at hun også hadde så, hun var så mye, mye karakter, så det var sånn spennende å se
prøve å bli kjent med henne. Så hun var, jeg tok kontakt med henne først, jeg skrev en mail, fikk ikke noe svar, sendte en melding på Instagram, men hun fulgte jo ikke meg selvfølgelig, så da havner den jo i den ukjente inboxen og blir bare borte med alt annet spam og andre folk. Så jeg, men jeg bare, jeg må komme, i hvert fall komme i kontakt med henne, fordi denne ideen er så bra at hun må jo bare si ja. Så vi må i hvert fall høre den. Jeg må bli hørt først før jeg får et nei. Og så, men hun, jeg fikk jo ikke noe svar, hun hadde ikke sett det. Og så ser jeg at Niklas, Nick Sammer heter han vel på Instagram, tror jeg, han som er med i Broslo. Jeg kjenner han ikke, men vi har bare liksom pratet litt på Instagram. Så jeg så at de var på fest sammen i Los Angeles. Så jeg bare, greit, nå ikke ha noe skam til, og skriv til han. Og så skrev jeg til han, sa, jeg ser deg på fest med Maiken, jeg har sendt henne en mail, kan du være snill prikken på skuldra og si at det må hun lese, det handler om en dokumentar. Og da gjorde han det, og så fra det så fikk jeg svar en time etterpå. Hei Thea, vi tar dette på nytt. Kult. Så man må ikke gi seg da. Nei. Det er det som er viktig. Nei, jeg liker det. Det er pågangsmot. Det er veldig, veldig bra. Kristine Balk, det siste. Ja, hun tok jeg pressebilder for til et single for 2 år siden eller noe. Og det igjen stammet fra at jeg hadde, da hadde jeg jobbet på restaurant innenfor jeg hadde kommet på den ideen her. Og så en fyr som, da drev jeg og jobbet og tok en del bilder i studio. Jobbet med en del sånn motebilder og sånn. Da var det en fyr som jobbet i en barnehage rett ved. Som hadde sånn type kommersielt utseende, og jeg kjente at han har jeg lyst til å snakke med. Og veldig mange av de jeg har jobbet med, har jeg alltid bare gått bort til, eller tatt kontakt med på internett. Så jeg bare lente meg over gjæret og ropte sånn, hei, unnskyld! Over alle barna. Og jeg husker at han var litt sånn, at han liksom ikke ville si hei tilbake, men han gjorde det da, og så spurte jeg, og de fleste sier jo ja til å bli tatt bilder av, eller... For det er jo smigrende, tror jeg, for mange da. Mm. Så poenget med det er at kjæresten hanses, hun jobber i plateselskapet som representerer Kristine Balk. Ja. Så da tok hun kontakt med meg på den måten, så da jobbet jeg med henne da, og så, ja, så er det resultatet av det. Så det er jo enda et eksempel på at det er viktig å tørre. Mm. For det er ikke sånn at jeg ikke synes det er skummelt å gå bort folk jeg ikke kjenner og spørre om sånt, og så bare håpe at de synes jeg er god nok. Ja. For den tvilen på å være god nok er jo den som er der hele tiden når du jobber kreativt, ikke sant? Men jeg har ikke noe tape på det. Altså, hvis jeg ikke gjør det, da har jeg tapt. 100%. Og jeg tenker også, det er sånn, litt sånn rød tråden her, også viktig på en måte, at folk vet hva du driver med. Og at du anerkjenner deg selv som at bare sånn, jeg jobber som fotograf. Ja. Og da liksom, det er det folk assosierer deg med. Mm. Så da når de da tenker på at de trenger en fotograf en eller annen gang, så er det liksom ditt navn. Men hvis du holder det skjult, og ikke sier det ut at dette er det du driver med, så vil du aldri få det. Men det er liksom en rød tråd som er sosiale medier her, at du kommer i kontakt med folk på den måten. Ja, jeg har, og derfor har jeg også valgt å bruke det litt nå til markedsføring også, og det har med det å gjøre at jeg har kommet så langt nå, eller vi har kommet så langt nå, uten å få noe drahjelp. Så det har blitt litt av greia, at vi blir en litt sånn underdog, som jeg tror kanskje folk synes er spennende å følge da. Og det er veldig sånn norsk kultur, at vi synes jo underdogs er veldig fint å heie på grunn av janteloven og så videre. Men så er det jo noe ærlig og ja, noe genuint og fint ved det. Så det... og så har jeg vært veldig sånn redd, jeg har snakket med produksjonsselskapet om avslører jeg for mye, for jeg må passe på å ikke si absolutt alt, jeg kan ikke legge ut fra alle locations, jeg kan ikke ødelegge alle storylinesene, men bare litt sånn drypp her og der, fordi den Instagram-kontoen der og denne serien hadde jeg så ønsket at jeg kunne ha tilgang til da jeg studerte og da jeg kom ut, for du når man kommer ut, i hvert fall gjensatt jeg med den følelsen da, at det er da jeg skjønte at det er så mye jeg ikke vet, hvordan skal jeg begynne liksom. Og så er det det at når du jobber kreativt, så er den fasiten er ulik for absolutt alle. Så det er liksom, det er ikke bare, du kan aldri bare gå rett ut i jobb. Du må høsle deg dit. Ja, nei, jeg kjenner den. Kjenner til den. Ja, da var du borte i det. Ja, en del. Det er siden mildt. Ja. Hva er på en måte fremtiden for prosjektet? Hvordan er liksom prosessen fremover nå? Nå har vi filmet i 1 år nå. Kommer til å filme, har lyst til å filme 1 år til,
Og det er viktig for meg også å holde det til at det bare er jeg som er foto. At vi bare er, det er bare en i crew. For det gir meg tilgang til å bli med. Når vi er ute og reiser med jentene, så sover jeg på hotellrommet med dem. Så da har jeg muligheten til å ta de type opptakene som et crew aldri ville fått. Og det ville ikke blitt like sånn genuint og avslappet da. Så det, ja, fortsette med det crew som er, men styrke det i alle andre ledd rundt. Og så er det mye av essensen i den serien er å vise at det tar tid å bygge sin egen karriere. Og du må jobbe mye for deg selv, og du må gi utrolig mye. Så da er det viktig at jeg følger dem over en stund, da. Så ved å ha fulgt dem i 2 år, så burde jeg kunne ha et godt grunnlag for en sesong igjen, og så kan vi jo håpe hardt på noe mer. Ja. Man vet aldri. Nei, men det er veldig gøy. Vi heier på dere, vi, og vi skal absolutt følge med. Vi skal over på ukens anbefalinger. Det er en sånn spalte som vi har fast hver uke, hvor vi kommer med anbefalinger til lytterne. Det kan egentlig være hva som helst. Det kan være en Instagram-konto, en eller annen regissør, en fotograf, en podcast, egentlig hva som helst. Har du noe du ønsker å anbefale folk? Det er David Skaufjord forklarer alt. Det er jo kjempespennende. Det er jo veldig mye bransjefolk. Som man, og da er det folk bak også. Og det er det som jeg synes er spennende. Det er viktig å vite liksom, hvordan ting blir, hvordan produkter blir laget, i stedet for det er veldig lett å bare se på stjernene foran, men de har jo fått hjelp av et helt crew bak da. Og det er jo mye, det er jo det samarbeidet som er kunsten i seg selv. Ja, det vi skal linke under til podcasten. Ja. Absolutt. Jeg ønsker i hvert fall å anbefale, jeg brukte søndag kveld på å se en YouTube-video på en time, som er laget av Joachim Kleven, som snakker om sitt prosjekt, som heter Generation 2.0, som er litt i den samme sjangeren, at han vil liksom gjøre det kult å ha en stemme og fremme unge talenter. Ja. Så han gjør det på sin plattform. Så man burde absolutt sjekke ut hans prosjekt og alle profilene han intervjuer også. Det var egentlig det. Tusen takk for at du kom innom. Tusen takk for at du ville ha meg her. Gleder vi oss til å se dokumentarserien. Ja. Absolutt. Og ta og gjerne og følg oss på alle sosiale medier, og så ses vi neste uke i en ny episode. Musikk